Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg vise dere en ganske enkel, hva er nytt her, sminkelook som dere kan ha på 17. mai. Jeg vet at vi er ikke helt utenfor karantenetid og ikke kunne samles og sånn. Det har blitt mindre restriksjoner. Vi kan være flere på en plass, men vi må holde avstand fortsatt. Men det betyr jo ikke at vi ikke kan pynte oss litt i 17. mai likevel, selv om ikke det blir tog og store feiringer i sentrum og sånn. Jeg hadde lyst til å vise dere en sminkelook. Det som var at jeg fikk en... det var en som lurte på om jeg kunne vise noe med pastellfarger. Jeg var litt på jakt etter en sminkepalett med pastellfarger, men så ble jeg sånn, ok, jeg har så mange paletter jeg kan bruke, så jeg vet ikke om jeg har lyst til å kjøpe meg noe nytt, så jeg lot være. Så jeg beklager, men det blir ikke noen pastellfarger. Men jeg skal bruke den her. Den her har jeg fått i bursdaggave, eller julegave, jeg husker ikke, av Pia. Det er fra Storybook Cosmetics, og det er Wizardry and Witchcraft. Og det er da en litt sånn Harry Potter-inspirert sminkepalett, som ser sånn ut. Og jeg fant ut at det var jo masse fine farger her vi kan leke oss med. Jeg har veldig lyst til å prøve den grønne her. Jeg synes den fargen er fantastisk fin. Så vi får se hva vi kommer opp med. Jeg skal også teste et nytt leppeprodukt som jeg ikke har testet før, men som jeg har hatt ganske lenge. Så jeg tenkte det at vi tar sjansen nå og benytter sjansen og prøver det. Det som er, jeg kunne fint til den looken her tatt på full sminke, men realiteten er det at på 17. mai så hadde jeg aldri brukt liksom full foundation og alt sånt stash. Det hadde jeg bare ikke gjort. Mest fordi at jeg liker ikke å få foundation på penklærne mine, og for andre så, som regel, så starter vi 17. mai ganske tidlig på morgenen, så jeg hadde bare ikke tatt meg tid til det. Så jeg hadde lyst til å gi dere en realistisk sminkelook til 17. mai, og det vil da si null foundation, men... Jeg skal bruke denne concealeren fra Makeup Mecca, som jeg har blitt veldig glad i til å bare ta over noen av liksom rødhetene og kvisene jeg har i ansiktet. Den trenger jeg ikke foundation til. Og det er en Makeup Mecca Double Action Covering Concealer, og jeg har fargen medium. Den fikk jeg jo i en av disse surprise-baggene som jeg åpnet, så jeg kan godt ta og linke den videoen under her, hvis ikke dere har sett den. Jeg mener, husk at det var pose nummer 15, og da tester jeg den i den videoen. Jeg har også en sminkelook som jeg har brukt den her i, så jeg kan godt linke den under også hvis dere er interessert i å se. Jeg har speilet mitt her, og begynner da med den her. Det jeg gjør med den, det ser jo ikke ut som den skal matche det hele tatt, men det går fint. Det jeg gjør er at jeg bare tar den over de stedene jeg har lyst til å bruke den, og så går jeg over med fingrene etterpå, og så blander ut. Så Guro har mange ømme kviser i panna, så jeg bare går kjapt over der. Det ser kanskje ut som jeg skal liksom dekke hele panna mi med det her, men det er ikke det jeg prøver på. Så bruker jeg bare fingeren, og så drar jeg det sånn forsiktig utover. Blander det utover. Det viktigste er jo på en måte at det ikke ser ut som det ligger noe der, alt er på siden, sånn at du ikke har en farge et annet sted. Det her, hvis dere bruker den metoden her, så må dere jo gjøre akkurat som dere vil. Om dere vil bruke en beauty blender til å blande det ut med, eller hva dere vil, det velger dere helt selv. Jeg merker også nå at jeg er veldig tørr i huden, så den concealeren lager litt sånn, hva skal jeg kalle det? Den blir litt sånn flaky på huden min. For nå ser det liksom, det ser greit ut i speilet, men jeg er litt sånn usikker på hvordan det ser ut på kamera. Vi kjører på, så fikser vi det etterpå. Favoritt primeren min er Essence I Love Color Intensifying Eyeshadow Base. Den her har jeg kjøpt i Riga. Jeg har også fått en til jula Pia, så jeg har en ekstra en. Men jeg lurer på om du kan kjøpe Essence-sminke på Lyko, hvis ikke jeg tar helt feil. Hvis jeg finner den på nettet, så linker jeg den under. Jeg kan linke alle produktene som jeg finner, som jeg bruker i denne videoen her, kan jeg linke under. Så da tar vi bare det over øyet. Den her kan virke veldig sånn... Den kan virke veldig bløt, eller flytende, eller hva jeg skal kalle det. Men så fort du blander den ut, så blir den helt fin. Så igjen, bruker bare fingeren til å... Gå over, og så får vi utover. Da skal vi begynne på øyneskyggen. Det mest spennende. Det er bare én matt farge i den paletten her, og det er den her oppe. Den heter Broomstick. Den var veldig mørk. Jeg er ikke verre enn at jeg prøver. På en stor, eller på en litt sånn fluffy kost, så tar jeg den fargen. Pigmentert da. Vi er litt forsiktige. Så nå skal jeg ta den i creasen, og så egentlig på hele lokket, bare for å lage en base til de andre skyggefargene. Kom igjen. Den er pigmentert. Men, la oss gå for det. Det var en utrolig fin farge da. Så
Så må vi blande. Og så tar jeg da på hele øyelokket også, som sagt. Jeg tar en ren kost, dypper den ikke i fargen, men bruker den bare til å blende ut fargen enda mer, fordi at det ene øyet ble litt sterkere enn det andre. Så for å få ned fargen litt, så gjør vi sånn. Dette blir fint. Som sagt, så kunne jeg godt tenke meg å bruke denne grønnfargen, som er her. Den heter Potions. Passer seg veldig. Så jeg skal ha den på den ytterste delen, så jeg går først, nå har jeg tatt en helt ny ren kost, som jeg dupper i fargen. Altså, kosten plukker opp en del, altså. Ok, vi prøver. Altså, den er pigmentert, men ikke pigmentert nok. Skal jeg prøve nå prøver Guro noe nytt. Nå skal jeg prøve et triks jeg aldri har prøvd før, og det er å bruke MAC Prep and Prime på kosten først, for å se hvordan han plukker opp da. Så har vi tatt Prep and Prime på kosten. Ser ut som han plukker opp mer i hvert fall. Hold oh damn! Det er en grunn til at folk gjør det, ja. Og den fargen her vil jeg skikkelig, skikkelig at skal bare poppe. Så den tar vi ganske mye av. Holy moly, det er jo en fantastisk fin farge. Jeg er nesten fristet til å ta den på hele øyelokket, men jeg har lyst til å prøve litt flere av fargene. Så jeg skal ikke gjøre det, men altså, jeg digger den. Se på den da. Fantastisk fin, ja. Nå tar vi den siste blendingkosten, og så prøver vi å bare blande ut kantene litt i den. Det var ikke lett. Er det Prep and Prime sin skyld, tro? Jeg går bare sånn, jeg tar den første blendingkosten, bare litt oppi den røde fargen, eller den beige, og så bare jobber litt med kanten her. Så vil jeg ha den duset ut litt. Her blir det skarpe kanter, altså, men jeg er ikke sikkert jeg bryr meg om det. Jeg bruker da den kosten som jeg bruker til den grønne, og så legger jeg den, i stedet for å legge den sånn, så legger jeg den nå sånn, og så drar jeg litt farge opp sånn mot creasen. Egentlig mest bare for at han skal se litt mer blandet ut. Og så går jeg over med den røde igjen. Ja, ikke så ille. Altså, jeg synes det blir kult det. Da skal vi finne en farge som passer til denne grønnfargen, og jeg har lyst på en litt lysere farge nå. Dere kjenner jo meg, jeg har veldig lyst til å gå for den gulfargen. Jeg bare synes den var så fin. Den heter Bewitched, heter den. Ja, den gulfargen der. Er det den vi kommer til å gå for, jeg tror? Jeg føler at gull går veldig fint i den grønnfargen her. Jeg føler at jeg gjør det samme med den. Jeg sprayer litt Prep and Prime på den, for å plukke opp fargen best. Altså, det er veldig bra pigmentering på de fargene her, altså uansett om jeg hadde brukt Prep and Prime eller ikke, altså du så det på den som jeg la på hele lokket, at det ser veldig, veldig bra ut. Altså pigmenteringen liksom, ikke nødvendigvis øyet mitt. Så da legger jeg den innerst. Oh my gosh. Ser dere det, eller? Jeg elsker den fargen. Nå blir det jo på en måte opp til gullfargen da, å blande seg sammen med den grønne, uten at det blir for crazy, og for liksom sånn øyet delt i to. Legger liksom gullfargen litt over, og så bruker jeg kosten til å blande. Litt kant kommer det til å bli, men det tenker jeg at det gjør meg ikke noe. Blandingkost helt innerst. Ok, andre meg som synes det her ble litt kult. Altså, jeg synes det ble kult. Og det er egentlig det eneste som tels, fordi at det er jeg som skal gå med det. Men jeg likte de to fargene veldig godt sammen. Jeg synes ikke det gjør noe om at det synes at jeg har brukt to forskjellige farger på øya. Det kommer også til hjelpe når man får på mascara og sånn. Men jeg synes det blir kult. Jeg pleier egentlig ikke å gjøre det her fordi at jeg tar aldri mascara på de nederste vippene mine. Fordi at jeg har ikke vipper der egentlig. Det er veldig lite i hvert fall. Men jeg skal gå inn i den Bewitched fargen. Og så skal jeg legge litt grann på liksom under nederste våtkant, eller hva kaller man den? Altså, under liksom, under øyet. Men jeg skal ikke legge det helt inn, jeg skal bare legge litt på kanten, for å liksom koble fargen opp og nede sammen. Så jeg drar fargen sånn cirka halvveis inn, kanskje, en tredjedel, bare litt grann sånn. Jeg ble skikkelig, skikkelig fornøyd med den, med de fargene her. Altså, den paletten her er fantastisk fin. Og, nei, den her må jeg egentlig prøve litt mer, kjenner jeg. Hvis dere har lyst til å se en annen slags look med den her, så kan dere jo si ifra. Da er det tid for mascara, så jeg krøller øyevippene mine.
Jeg skal innrømme det at noen ganger så glemmer jeg å gjøre det når jeg tar på meg mascara. Og det blir faktisk ikke det samme. Mascaraen jeg skal bruke er Essence Lash Princess False Lash Effect Mascara. Veldig, veldig bra. Og Paradise Ecstatic fra L'Oréal Paris. Så først et lag med den her. For å si det sånn, hadde jeg vært flink til å ta på løsvipper, så tror jeg det her hadde vært en sånn look som jeg ville hatt løsvipper til. Det var ett lag. Da går vi inn med andre laget. Liplineren jeg skal fylle inn leppene mine er fra Douglas. Og det er lipliner i fargen... Hvorfor skal alt være på fransk? Bois de Rose. Bois de Rose. Skrives det. Det er en litt sånn mørk beige farge. Men jeg skal være ganske modig når det gjelder fargen på leppene. Så derfor så går jeg for en ganske nøytral lipliner. Så jeg bare fyller inn leppene mine med den. Jeg har også et sår i munnviken her, for her har jeg hatt en kvise av alle ting. Så det ser litt ut som jeg har tegnet utenfor, men jeg har ikke det, så jeg lover. Jeg prøvde akkurat å stryke bort såret mitt. Lurt. Så er det tid for leppeproduktet. Det her er Rimmel Stay Matte Liquid Lip Color i fargen Plum This Show. Jeg er veldig spent på den her. Jeg håper på en måte at han ikke er like sterk eller mørk som han ser ut som. Det tror jeg han er. Så vi får se hvordan... Sånn, ja. Vi får se hvordan dette blir. Men jeg tenker jeg har allerede vært veldig modig når det gjelder farge på øya, så hvorfor ikke leppene? Jeg likte den fargen her veldig godt. Det var den ferdige sminkelooken, min 17. mai-look. Det her, jeg føler kanskje at ble det veldig sånn hardt. Altså, nå tenker jeg, det her er kanskje ikke den jeg hadde tatt meg hvis jeg hadde gått med bunad på 17. mai, for eksempel. Men det gjør jeg aldri, for det første så har jeg ikke bunad, så det er vanskelig. Og for det andre så, kanskje en sånn upopulær mening, men jeg liker ikke å gå med bunad. Jeg synes det er varmt, tungt og klør. Men uansett. Så jeg hadde helt fint kunne sminke meg sånn her når vi skal være sammen med venner på 17. mai. Vi krysser noen fingre for det blir mulig. Det kan virke sånn, så yay! Men jeg synes den sminkelooken her ble fin, ja. Jeg likte den. Jeg elsker paletten. Jeg synes leppefargen var kjempefin, så... To tomler opp fra Guro. Hvis dere har lyst til å fortelle meg hva deres plan på 17. mai er, så legg gjerne inn en kommentar. Jeg synes det er veldig koselig å høre hva dere skal også. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!